Hei som folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny FIFA-video sammen med Johans. Hei, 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 hei! Jeg skal pakke løk, og derfor jeg her. Jeg kommer bare på spansk. Vi starter chat, vi skal åpne en 50k-pack. Før vi begynner da, håper dere legger en like, abonner på meg og Johan. Det også en pakkeåpning på hans video. Håper det bra der, vi skal se det etterpå. Sjekk ut hans video for, etter du har ferdig med å se den her. Kommer du fra Johans kanal, vi skal abonner. Ja, det var noe bakker da. Greit, 50k-pack, kjør! 50k-pack. Stemningsfullmusikk. Det er Ronaldo. Det er Ronaldo. Nei, vi er på kanté, men... Ok, Gritton. Den går sent, den. Det er boards, da. Ok, starten er noen boards. Er det Ronaldo, jeg? Nei, det er... Det er Ronaldo. Ja, men det er jo... Han er jo ikke den verste. Men i hvert fall en bra utgangspunkt å få en portugiser, tenker jeg. Ja, starte portugisisk. Og grunnen til at du ikke skal bruke FIFA Points er her. Det er grunnen til det. Du kommer ikke til å få noe bra. Nei. Akkurat som det her. Derfor skal du ikke bruke penger på spillet. Ok, vi åpner den til. Så skal vi få noe solid her da. Oi. Sorry, jeg har akkurat spist polabre. Så okay. Det liksom. Vi får Berge og Ødegård. Oi, vi begge to gjort. Mm. Ok. Det er walkout. Det er så informt for deg. Jeg tror det er informt, tror jeg. Ja. Er det Vela? Nei. Han er ja. Jesus. Korona. Jeg har den i rød. Daven. Daven stiker. Ikke ordre. Sorry, sorry, sorry. Og ah, Bertongen. Det er ikke det verste her, bare Berto. Hemmeligheten for å få god pack, det er at man går først en til høyre på FIFA Points. Oi. Gir EA på en måte antydning til at man skal kjøpe 12 FIFA Points. Det skal vi ikke. Men vi gjør sånn, så tenker de, ok, han drar kortet, men vi dropper rett ut før. Og så, ok, kommer han liksom venteskjerm. Og så nå tror de at vi har kjøpt FIFA Points, slik at de skal belønne oss. Derfor går jeg med pakken igjen, går til promo packs, 50k packs, gjør sånn, gjør sånn, gjør sånn, og gjør sånn. Klart for noe bra. Nei, men... Må... Gjør sånn, det er løk. Herregud. Ok. Mm. Ok. Mm. Ja, dem... Neste pack, tror de. Ja, ja. Da, det... Ta litt tid å oppdatere seg. Ja. Ja. Oi, den går dritbra, den. Den går så fort, den. Mm. El Tempo de gigante. Vi fikk to walkouts, tre boards, og to evig. Det er helt ræv, ass. Det er ganske ræv. Så når jeg leser fra titel og sett fra thumbnail, vi har fått to icons. Jeg har her, rett foran meg nå, to icon-basspillepakker. Vi skal åpne én nå, og så skal vi åpne én i slutten. Hva håper vi på? Vi håper på Maradona, en Ronaldo, eller han der Eusebio. Cedorf er ganske grei, for jeg vil bruke han nye laget mitt. Vi får se. Og du vil se laget enning, mm. Med en liten sånn takeover-mix fra Johans. Legg inn en like, mm. Om dere vil se det, kommenter. For å lage tenning nå er ganske rart. Likevel om dere mener selv at det er jævlig bra, så er det litt rart. Så derfor mener jeg selv det. En liten takeover. Passe inn en plass. Kjør da! Maradona kom! Kjør da, jeg kan bare spille. Åh! Eller noe. Kom igjen da! Vi vil ikke se. Hva er det vi ikke lander her vi ikke vil se? England. Nei! Er det Share to Glory? Nei, det er Owen to Glory. Uff. Det er noe av det mest ræva du kunne fått. Er det det, altså? Ja. Han må ikke spørre. Ah, 150 gjerninger. Hva er det verste man kan få? Engelsk. Åja, ok, kult. Ok, klokken er 8. Nå skal vi åpne noen 100k-pakker. Det er 5 sekunder til 100k-pakker. 100k-pakker er ute, 45 000 igjen. Det er bra da. Det er boards. Que tal? Jeg kommer bare på spansk. Que tal, mi amigo, mi amor? Del Feu? Kult, mm. Spansk. Går den for noe? Nei. Jo da, går på nesten, går for en 18k. 18k. Pakke nummer to. Blå nå. Kom igjen, blå! Blå! Det er grunn av at det ikke er så mye kronestykke på det spillet her. Kan ikke sånn pack supposition, da? Det er blå. Det er blå!
Det er Squad. Henning, hva er det der for noe? Næh! Lukter ikke godt på en gang å ha hendene mine, er det ikke det? Oi, det er Boka. Tysker? Hva tror du det er? Det er ikke jævlig, det er Kedira 83. Du sa det Boka! Ja, jeg måtte bare tulle med det. Du får ikke se. Nei, jeg ser jo ikke en tweet. Jeg ser ikke noe, da. Jeg har holdt til med Johan igjen. Hvor er det nå, da? Nå begynner det å gå, har jeg sagt det. Det er boards. Hæ? Nå. Spansk. Sentral midtbane. Hei. Tete Madrid. Ok. Saul. Saul. Saul! 5-8. Gillette! Det beste, man. Okay. Saul. Havan, da. Å, fy. Fela, så ræva. Kom igjen, da. Kom igjen, da. Kom igjen, da. Gå etter meg, kom igjen. Takk. Kom igjen. Walkout! Så har vi en 15k-pack. Bare. Vil du gå sakte på 15k? Walkout på 15k-pack? Er Casemiro igjen? Men se min om. Men det er ikke så mye. Nei, for all del. Ok. Det er klart. Det er klart. Vi skal åpne 525k-pakker. Ok, da er det første pakke. Kom igjen da. Kom igjen da. Bruk den neste. Ok. Nå! Ja! Vi ble så lurt. Ok, vi åpner. Du skal få lov til å åpne pakke nummer 2. Åh, med glede, Myte. Med glede. Og forhåpentligvis så er det ikke kjempestikk. Damn, du rister jo som en liten hurribalte. Ja, jeg er stressa. Nei, merde. Ut av landet. Blasjo Dimas. På meg, se på meg. Blasjo Dimas. Ok, nå skal Kristoffer Gjellum få åpne en pakke. Ok, trykk på A. Nei, ned. Ned. Sånn. A. Opp. A. Nei, ikke. Nei, A. Kom igjen, A. Ja! Nei! Nei! Vær så snill. Ja! Nei, men det er ikke det. NEI! Timmy? Igjen! Hva er vitsen med å hype seg opp, altså? Åh, vær så still. Vi fikk noe veldig bra på Uansett kanal, så husk å få med dere det. Neste siste pakke, 2500 full points. Ah, jeg går. Vær still, Elias, gi meg en 2-10. Bang. Walkout, da. Det er walkout. Fader, Kirini? Nei. Hva er rattig? Ok, vi har en siste pakke. Vær så snill, jeg har bare lyst på én Team of Steel, jeg har aldri fått før. Kom da. Det er Walkout, Henning. Det er Walkout. Det var Neymar. Det var her Kanté. Det er Benzema. Det kunne vært Griezmann, da. Men i stedet for, så er 20k var de Benzema. When you try your best, but you don't succeed. Har du den sangen der før? Jeg har den. Nei, det her var vondt, faktisk. Dette er laget mitt. Her kunne det vært en Team of Steel eller sånn, kanskje. Ok, så har det en syk dag, med mye pakker, og nå skal vi avslutte alt med vår siste. La meg få lov til å ta den. Du kan få lov til å ta den, Icon-basspiller, min tredje Icon-basspillerpakke noen gang. Jeg kan bare si på sånn starten av da, min første sånn Icon-pack, det var Portugal. Men det var fucking Steko! Åh, ikke engelsk. Nei, det går fint det her, ikke? Det går fint det her, Portugier. Hvem er jeg? Å nei, steike daven, du daven, det er den jækligste, dårligste av alle, kanskje. Overmars, han er så ræva. Takk for det. Han er så ræva. Tusen hjertelig takk for at dere så på årets Team of the Year pack opening. Det er første gang jeg har det på denne kanalen her. Jeg har gjort det før, men ikke filmet det, så det var spennende det da. Håper dere likte det, og husk å sjekke ut Johan sin video. Vi fikk en Team of the Year der, det var jo veldig spennende. Det kommer mer FIFA-content. Husk å like, abonner på kanalen, vær snill, jeg har mistet mange abonnenter. Og så ses vi igjen veldig snart. Takk for at du så på. Ciao, guys! High five!